For meg så trigget det en del angst. Jeg ble veldig stresset, og i tillegg så er jeg veldig hyperaktiv fra før. Og da er det lettere å få disse angstene for meg, sånn type ting da. Spesielt hvis man er lav, eller var lav 50%. Så det ble veldig sånn ubehagelig å ha det oppå det hele tiden. Jeg føler ikke at jeg er et supertalent. Jeg føler at jeg heller er flink til å trene. For jeg liker så godt å være her og bruker jo ekstremt mye tid der. Men så trives jeg veldig godt med det. Og jeg tror det er derfor jeg på en måte har blitt bedre og bedre hele tiden, fordi jeg har brukt tiden med på det. Og så tror jeg ikke jeg er sånn der helt utalent heller, men det er ikke sånn at det kommer dritlett for meg. Jeg må liksom være på det. Masse tid og masse, eller flere netter, eller sånn drømmer om de forskjellige jobbene. Jeg blir så irritert for jeg ikke får det til. Og så går det litt på repeat hele tiden. Og det er akkurat som at det også gjør at det plutselig løsner også, fordi man har tenkt om den bevegelsen så mange ganger. At det kanskje derfor også blir lett etter hvert, vet du. Jeg har ikke tenkt at jeg har visualisert, men jeg har jo, uten at jeg har tenkt på det, drømt om det nettene, eller tenkt på det på kveldene, og gått gjennom bevegelsene om og om igjen, da. Men jeg har ikke tenkt at, åh, nå visualiserer jeg, liksom. Men det er jo det der. Det husker jeg mens jeg gjorde det på fotballbanen også, og det tenkte jeg tilbake på senere. Da var jeg sikkert bare sånn 10 år. Så husker jeg sendt på vei til kamp, og så var det en gang jeg bare så på meg, jeg liksom kom inn på vingen der, så sparket jeg inn. Og så ble det morgenmåte, og så skjedde det. Og da var jeg sånn, åh, shit. Og så begynte jeg å gjøre det for hver kamp, og så de tingene jeg liksom tenkte på, det skjedde. Det var helt sykt. Må jeg fortelle hva jeg har i bagen? Ja. Sokk. Kan ikke ta alt oppi her. Ok, det er også gøy, fordi jeg har disse, nyslys. Så, disse. Disse. Skjønk om jeg får så mye av det her. Creeps. Sånne. De må vaskes. Teip. Kjell. Til håret. Så en ting jeg er glad om uten, så er det denne. Eller denne. Eller? Ja. Etter jeg er ferdig med fotball, så startet jeg en del med styrketrening, synes det var gøy. Og så vet jeg ikke hvordan jeg ble det, men jeg ble interessert i sånn der bikini-fitness. Og tenkte, å shit, det vil jeg prøve. Så jeg fikk en coach der, trente meg opp til det 1,5 år eller var. Var med konkrete. Vant. Og så fant jeg at det var ikke det for meg i det hele tatt. Mest fordi man må så langt være 50%, og det påvirker psyken. Spesielt for jenter, det er sikkert sånn at du lyfter også, men spesielt jenter. For meg så trigget det en del, vet ikke om jeg skal gå inn på det, men det trigget en del angst. Og jeg ble veldig stresset, og i tillegg så er jeg veldig hyperaktiv fra før. Og da er det lettere å få disse angstene for meg, sånn type ting da. Spesielt hvis man er lav, eller var lav 50%. Så det ble veldig sånn ubehagelig å ha det oppå det hele tiden. Men når jeg spiste mer og holdt på å si la på meg litt igjen, så forsvant det mer og mer. Jeg har alltid hatt deler av det, og kommer alltid til å ha det gjennom hele livet. Men når man spiser sunt og har et greit kosthold ved siden av balansert trening og ikke overtrening, så er det fungert, så er det mye mer balansert. Det også. Du er jo en ernæringscoach, som har veldig sånn filosofi om å spise vanlig. Ja, brødskiver og sunn eller vanlig norsk mat, liksom, som man har spist fra man var liten. Så ikke tenk at det skal være så vanskelig. Få i seg bak. Grønnsaker, nøtter. Og nøtter. Det synes jeg er hverdag. Jeg følte jeg lærte veldig mye av den perioden hvor jeg da spiste mye mindre. Så ikke gjør det. Ikke gjør det. Spis masse. Thank you.
Jeg har liksom alltid bare tenkt at jeg har lyst til å bli så god som mulig. Og så er det liksom ikke man har, så selvfølgelig drømmer at man vil nå så langt som mulig, men jeg tar bare en dag av gangen, jeg. Og så bare prøver å bli bedre for deg. Alle vil komme til games. Men det er skummelt å si det helt, for det føles veldig langt unna. Men du som driver med visualisering da, visualiserer deg at du er på games liksom? Det tror jeg faktisk ikke jeg har gjort. Jeg har ikke kommet så langt. Jeg er mer på ringene og det som skjer her og nå. Step by step? Step by step, ja. Kanskje en dag.